jeg skal snakke om forrige. Om at jeg er singel, og vi kan treppe, og at folk ikke kan få noe å fortelle meg at nå ble toget godt. Jeg har alt for mange jentetemaer. På min lapp så står det tampong, mensen, gynekolog. At jeg er pølsemaker, at jeg går på skole, og ja, og så skal jeg snakke litt om gamlinger på slutten. Du er pølsemaker og går på skole, og er komiker. Ja. Dødelig kombo. Absolutt. Jeg har vært her. Fire ganger kanskje i forbindelse med Skjemtegauk, eller Skretagauk som noen blir kalt i avisa. Og der han, Mr. Lee er også tema. Og sist men ikke minst, 15-åringen ble stoppet med traktor av politiet for tredje gang i promillekontroll, og han låste rett. Så jeg har strime, hvis jeg er sammen. Det er veldig koselig å komme til Ulsteinvik. Jeg har aldri vært der før, så det er ikke akkurat verdens navle, så men jeg fant på fram i hvert fall med litt hjelp av GPS-en min. Så jeg kjørte fra Bergen i dag da, så jeg tasset inn Ulsteinvik på GPS-en og sa hvorfor det. Men den treffet med at jeg kjørte ned en fyr. Skapet, det gikk helt fint. Det er ingen som kommer til å finne den. Jeg er tross alt pølsemaker. Hvor finner man noe i min alder? Lekeland, når det er pappa helg, herregud, det må jo være et Eldorado. Så jeg gjorde det. Jeg stakk inn på Lekeland på pappa helg. Veldig bra utvalg, utrolig bra utvalg. Det er mye lekkert som nettopp blir dumpa. Der ute. Nå i sommer så var jeg i Mexico med min far. Det er han som er norsk, og da trodde alle bare at min far var jævlig heldig. Hver gang alle tyskerne gikk og high-fivet til andre. Han bare, hey, she's over 18, og de bare, we know, we know. How did you get her to call you daddy? Du får ikke ete deg opp hvis du skal ha øl. Da kan du ikke ete sjokolade. Elinor skal snakke om menstruasjon. Og jeg skal også gjøre det i 40 minutter. Hei, jeg skulle snakke om mens. Jeg har 10-20 minutter med mens. Er du fast konferanser, eller hender det at det er noe andre også? Det hender at det er noen andre også. Men du liker best å gjøre det selv? Ja. Jeg trenger jo litt sent i deg også, så det er jo hyggelig. Jeg trives jo godt med det. Er det vanskelig å på en måte bli profet i egen by som komiker? Det vet ikke jeg. Jeg er fra Bergen. Da gjelder det jo ikke for deg. Nei, det gjelder ikke det. Hva er det vi står og tar? Dette kjenner ikke jeg til, sant? Halla, halla, så begynner de begge to. Og det er så forbannet synkronisert. Jeg har funnet ut at det er en viss forskjell mellom det norske collegeet og det amerikanske. Jeg har nå sett for meg at American Pie-drømmen skulle komme i oppfyllelse, sånn. Med fest, natt og dag, og ligge med lærere, dyrke narko på labben og litt sånn. Men så var det ikke på stranda. Der hadde vi morgenandøkte og bibeltima. Det ligger kanskje sånn midt imellom Steinerskolen og Engleskolen, sant? Der. Da vi kan komme i en time, så begynner vi med å varme opp med bare sånn rulle frem og tilbake på gulvet. Første mann som spyr taper. Jeg taper alltid. Og så avslutter vi så fin timen med å høre at vi skal danse en følelse. Men i helvete danser du en følelse! Til slutt så er det alle de utlandske studentene satt i en klynge rundt meg, og ingen hadde snakket norsk, og jeg tenkte, hva faen er vi i en klubb?
Og nordmenn, de tror at vi er en klubb. Jeg får spørsmål som, ja, jeg kjenner en som har en mor fra Singapore. Stemmer du han? Hvis det går noen asiater forbi, kjenner du de? Ja, vi kom til Norge i samme gummibåt. Vi rådde å spise pennene våre. Det. Du reagerte veldig på den her gynekolog-anden. Du har en veldig spontan reaksjon på det. Er du gynekolog, eller er det hobby? Nei, bare sofa med. Men det verste, jeg ble seksuelt trakassert forleden også. Det skjer jo ikke hver dag med materie her, for å si det sånn. Stod utenfor Oslo og ventet på trikken, så kom en dame som jeg antar er fra Nigeria bort til meg. Jeg er veldig god på å lese folk. Og hun steller seg opp i trynet på meg sånn med veska, bryter alle intimsoner og sier «Hallo? Hallo, baby? Hallo?» Så ble jeg sånn 11-åring, jeg ble sånn «Gå bort!» Men så klarer hun å si noe av det rare sort i mitt liv, så sier hun «My pussy is sad, you want to make it happy?» «No?» «I'm going to take trikken til Torsholm!» Jeg kommer ikke på noe lurt å si! Først jeg kommer på trikken, skjønner jeg burde ha sagt. Burde ha sagt, vet du hva, jeg tror ikke den er lei seg, jeg tror den er sliten. Legger seg ned på litt. Seksuell trakassering. Det er vanskelig, vet du. Og det er sånn særlig grisete menn på byen. Altså, jeg skjønner at dere jenter kan bli jævlig lei av det. Og her er litt sånn regional forskjell på reaksjonsmessig til kvinner. Hvis, altså på Østlandet, hvis en fyr kommer bort og klyper en dame i rumpa på et utsted, så får han som regel en reaksjon her. Ærlig talt, kutt ut. Her er jeg ute og koser meg sammen med jenter, så kommer du. Faen, altså, ødelegger kvelden min. Faen. Ærlig talt, unnskyld meg, sær. Jeg var i Bodø nå. Det var en litt annen reaksjon med nordnorske jenter. De har litt mer krutt innenbords, altså. Kom fyr bort, jeg er sånn, meh, og jeg bare, hva faen i helvete? Kom og klippe meg i ræva! Hvem faen du tror du er? Her jævla hestbeis, forbann og kukk! Jeg skal rive deg ballene og katte deg opp og servere til bikkja i morgen til deg! Helvete! Har du fyr?